Men det gikk bra med deg? Ja, ja. Ja, ja. Det er jeg bekymret for, da. Wow! Hvordan kom du deg inn her, da? Wow! Her går det så, da. Wow! Nå hoppet denne her ut av sporet sitt. Der, kom inn. Få inn i fri der. Få inn bakover da. Åh, hva er det du driver med, Viljar? Bare å komme opp nå. Bruker du clutch da? Ja. Skal jeg ta den for deg, eller? Nei, kan vi prøve. Ja. Ha god vekt på ytre fothvileren. Ja. Jeg har dårlig hjerte og sånn!
Eksosen din her over kanten her! Pass på eksosen din over kanten! Yeah.
Thank you.